Velkommen til en fargerik sending på TV Østfold. Kan dere glede dere? Her skal det bli farver i alle fasonger. Glade tanker, farver i en fin kombinasjon. Hjertelig velkommen til programmet Opp Plus. Jeg heter Robert Bjørnstad. Og den dama vi skal være så heldige å få besøk av i dag, hun er så farverig i seg selv at du bør nesten ikke snakke med henne. Det er jo et fyrverkeri allerede. Men vi sier hjertelig velkommen til deg, Sissel Elisabeth Andersen. Det er jente fra Sarpsborg. Hjertelig velkommen. Så nå er vi er veldig glade for at vi får en sånn farverik person her. Og det det skal handle om i dag, kjære seere, det er at vi skal prate om dette med dans er dansk kultur. Og det er det i høyeste grad. Og dans er jo faktisk sånn at det er en av de største idrettene i Norge. Og dansen den kom til Norge sånn cirka på 1800-tallet, men etter det så var den i ferd med å forsvinne. Men etter hvert så tok dette med bygderomantikken tok overhånd, så da ble det jo mye dans, folkedans og de forskjellige dansene. Og det skal vi komme inn på her, Sissel, og da er jo du en del av det. Og det handler jo om dette med dans. Og hvilken dans er du synes er moro som gir deg glede? Dansesving. Det synes jeg er kjempemoro. Ja. Jeg er med i flere svingklubber. Ja. Jeg er med mange, egentlig. Ja. Jeg er med i Plankesvingen, som holder til på Greåker, Folkeshus. Ja. Og så er jeg med i Moss svingklubb, som holder til på Rundhuset i Nesparken. Ja. Og så er jeg med på Gladdansen i Sarpsborg, som holder til på Tunehytta. Ja. Og så er jeg med i Askim Kom og Dans, som holder til på Slitu Foreningshus. Og så kommer jeg også til å danse litt i Halden, for nå har de kommet mer i gang etter koronatida. Ja. Så det er jo interkommunalt, så det holder det. Det kan du si. Men for å gå litt tilbake, når begynte du å danse? Når var interessen for dette? Ja, du kan si helt siden jeg var liten. Jeg var litt av jente, så jeg alltid likte å bevege meg til musikk. Ja. Jeg som egentlig alltid danset. Og jeg har sett gamle filmer av meg selv. Ja. Sånn superrotte svart-hvitt, der jeg alltid er liksom i farta. Jeg driver og opptrer og greier. Det er veldig rart å se seg selv så liten da. Det er klart. Og så begynte jeg på, når jeg var 8 år, så begynte jeg på Randi Bangs danseskole. Ja. Og det synes jeg var så morsomt. Og det var skikkelig disiplin på den danseskolen. Ja. Der måtte vi stå pent på rekke og rad. Ja, det er klart. Og jeg husker jeg fikk fin kjole. Ja. Mamma hadde en egen sydame da. Så hun fikk så sydde kjole til meg. Og jeg minst og husker at den kjolen var sånn liksom rosa. Ikke lysrosa, ikke mørkrosa, men sånn midt i mellom rosa. Ja. Så var det nydelige blomster. Ja. Og den gangen, det var sånn rundt cirka, da var jeg 8 år, så det var sånn cirka sånn rundt 70. 71 var det. Og da skulle kjolen være veldig kort. Så det skulle gå rett under rumpa. Ja. Og da var det veldig viktig at vi ikke bøyde oss. Jeg husker så godt at vi skulle ta på meg skoene. Jeg måtte liksom forsiktig ned, for sånn var moten den gangen. Ja, det er klart. Ja. Og du vet, vi gikk hver mandag. Jeg gikk der og danset. Og vi skulle danse, og så skulle det være et ball da. Ja. Til slutt. Og jeg gledet meg. Og vi danset, og alt var så herlig. Ja. Og mamma tok meg med til sydame igjen. Jeg fikk syd en nydelig kjole. Ja. Den var svart i bunn, den var lang, og den hadde nydelig rosa roser. Ja. Og jeg gledet meg. Men vet du hva? Den søndagen det skulle være, det ballet skulle være, da våknet jeg med 40 i feber. Oi, da gikk det vest hele greiene da? Ja, jeg fikk ikke vært der. Og jeg ble så lei meg. Og jeg ser fortsatt at jeg ligger i senga, og den kjolen hang på skapet mitt, og jeg ser den fortsatt. Ja. Da sluttet jeg å danse på den danseskolen. Jeg ble så lei meg, for jeg hadde sett sånn frem til det. Du fikk med andre litt sjokk. Ja. Men så gikk det litt tid, og så kom dette tilbake igjen da. Ja, og så gikk jeg på skolen og sånn, så kom jeg på ungdomsskolen, og der var det en sånn gammeldansgruppe. Ja. Og jeg har alltid vært glad i å danse. Ja. Og så jeg og venninna mi, vi begynte på det, vet du. Og så var det oppvisning av det på en sånn avslutning på skolen. Og da danset hun og jeg. Hun danset mann, og jeg danset kvinne.
Og vi dansa og kosa oss skikkelig da. Og hun har sagt til meg ettertid at jeg har fått ødelagt dansen hennes litt, fordi at siden hun måtte danse mann, når hun danser nå... Så lærte hun aldri å danse ordentlig. Nei, hun fører fortsatt. Hun fører mennene, så sier mennene til hun, nei, det er jeg som skal føre deg. Ja. Ja. Så bra. Og det har jo dansen har kommet veldig tilbake, dette med sving og sånn. Du har jo Sverige, det var vel liksom det som var veldig... hadde veldig lenge da, med Uteng og folk reiser om med buss fra, og det er jo det sosiale, det sosiale gir deg også veldig mye vel? De gir meg veldig mye, det er veldig hyggelig. Alle danseforeningene er veldig hyggelige å komme til. Og vi har et fantastisk styre i alle foreningene. Og det er mange som tar gjenvalg på vervet der. Ja. Det er helt fantastisk. Det er koselig. Du treffer blie mennesker. Alle er så blie. Alle smiler. Så du kjenner selv når du kommer at du blir så glad. Mm. Så det er kjempefin musikk. Og det er det DJ'er som er, kan du si, da, i foreningen. En av danserne som spiller. Det er så morsomt. Og jeg liker å pynte meg sånn som det her. Da. Jeg gjør det, selv om det er mandag, eller om det er torsdag. Så pynter jeg meg. Jeg gjør alltid, for jeg er veldig glad i det, for det er en del av meg da. Så jeg liker at det matcher litt og sånn da. Så hvis du ser her, vet du, så har jeg liksom den veska, du har jo alt stemmer jo liksom hele veien. Ja da. Og så noen ganger da, så liksom, jeg må litt solbriller og sånn, ikke sant? Ja, det er klart, det må jo ha dem. Og da har du den. Ja, fantastisk. Ikke sant? Ja. Mm. For det må matche da. Og det skaper jo energi da, og du gir jo andre masse energi også. Så jeg har jo liksom helt svart på meg da, men det er litt andre årsaker at jeg har det, men det ligger en årsak bak, men det skal dere få litt mer rede på litt ute i programmet. Så vi kommer tilbake. Ja. Men for farver, det skaper, gir deg selv energi. Hvis du har varme farver, så får du energi av det. Så mørkt for eksempel, det gir deg ingen energi. Men nå har jeg såpass energi fra før, så det går greit. Men foreldrene dine, var de glad i å danse, eller var det noe du ble født med selv? Ja, du kan si, faren min, han var glad i musikk og dans. Ja. Så når jeg var liten, så danset faktisk vi på lørdagskveldene. Pappa og jeg, satt og mamma og så på. Og vi spilte musikk, for faren var også veldig glad i musikk og dans. Ja. Så pappa og jeg, vi har gått på å danse. Det er kjempekoselig. Jeg lærte han litt sving. Og, Men det instrument, har du spilt det? Ja, orgel. Åja, du har spilt orgel, ja. Mm, det har jeg gjort. Så rytmer ligger i kroppen. Ja, det gjør nok det. Men jeg er litt spent på dette med danselokalet før, i gamle dager og i dag. Ja. I gamle dager så kunne det jo skje litt av hvert med, de kom med det ene og andre, bare til med melkespann. Mm. Men dette med alkohol, det er vel veldig styrt i dag, spesielt disse klubbene. Det bærer vel ikke noe, det er ikke noe sånt overforbruk av alkohol. Er det bra? Du kan si det sånn, vi har ikke alkohol i hele tatt, vi er på våre dans. Nei. Når vi er trener på mandagskvelden, og torsdagskvelden, fredagskvelden og sånne ting, så er det aldri noe alkohol. Og når vi har fester også, har vi aldri alkohol. Nei. Nei, det har vi aldri. Vi spiser og koser oss, og vi danser og har det veldig fint sammen. Mm. Så en kan skape glede uten det, en falsk for i hele tatt. Og du kan si vi blir en stor vennegjeng. Ja. Og alle, det som er så herlig, som jeg sa i sted også, det er folk er så blie. Vi kommer, og alle liksom smiler til hverandre. Og du kan si, jeg liker det som sagt å pynte meg. Og det er også noen som andre som gjør det. Ja. Men om du pynter deg sånn som meg, eller om du kommer i et treningsbukse, eller det er faktisk folk som kommer i en sjå, som synes du er et ekstra barn, gjør ingenting. Det er bare å komme sånn du er. Ikke sant? Ja, og vi hjelper hverandre. Så går vi kurs. Jeg kurser på helgene. Stor kursvirksomhet. Det blir annonsert da. Og dette med dans, det skaper jo selvtillit da. Det gjør det. Og hvis du kan gjøre det sammen med andre, så får du kanskje litt hjelp der. Ja, man gjør det for at du kan si at vi backer hverandre veldig opp. Ja. Vi støtter hverandre. Og hvis det er noen som er litt usikre, så hjelper vi hverandre. Ja. Det er en sånn stor glede. Ja. Altså, det er en voldsom, koselig atmosfære. Fantastisk. Du blir løftet opp, kan du si. Og når du drar derifra, man er så glad. Ja, og da har du fylt på med ny energi og ny inspirasjon for en ny uke. Ja. Men er det noen spesielle plasser du synes er best å reise og være på? Eller er det stor glede hele veien? Eller har du noen spesielle lokaler dere trives best i? Vet du hva, jeg synes det er fantastisk overalt, ja. Så det er jo fint da, at man liksom ikke setter inn noen bås, men har glede hele veien. Mm.
Det er så veldig viktig som å få dratt på dansen da. Veldig viktig for meg å få dratt på dansen. Ja. Ja, jeg gleder meg. Det er en del av livet ditt. Ja, det er en stor del av livet mitt. Ja. Mm. Det er det. Først så, når det gjelder livet mitt, så er først å komme familien. Ja. Så kommer dansen, og så kommer min interesse for amerikanske biler. Ja. Og det er så fantastisk. Og jeg, når jeg var 36 år, så skadet jeg meg. Ja. I både rygg og ben og arm. Ja. Sånn at jeg, det var veldig slitsomt, da tenkte jeg, nå kommer jeg aldri til å kunne danse igjen. Men jeg klarte det etter 8 år, da klarte jeg å danse. Og så gikk det noen år igjen, så fikk jeg en sykdom i øret mitt, et virus som satt seg på balansen her om meg. Så skadet den seg, så tenkte jeg, nå kan jeg aldri danse mer. Altså tenkte jeg, nå går det ikke. Men med gode hjelpere i helsevesenet, ja. Om at jeg aldri gir meg, for jeg er så glad for at jeg har et sånn guts i meg, uansett hva som skjer meg, så skal jeg klare meg. Så jeg trenet meg opp igjen, og at jeg skulle klare å danse sving, når 96% av balansenerven min her er ødelagt. Ja. Det har jeg aldri trodde jeg skulle gjøre. Så jeg begynte, jeg fikk den infeksjonen, det var i 2012. Allerede gjennom 2015, høsten 2015, etter lang opptrening, så begynte jeg å danse. Og så var det en fysioterapeut som fortalte meg, for hun danset sving selv, og hun sa det, se etter et punkt, sa hun. Når du skal gå rundt, så se etter et punkt. Og så holder du deg til det punktet. Og det gikk? Ja, og første gang jeg danset, jeg var så svimmel. Jeg tok en dans da, og satte meg ned ved bordet. Jeg måtte holde meg fast i bordet, for alt bare gikk helt rundt for meg. Men jeg ga meg ikke. Og det var høsten 2015. Allerede januar 2016 begynte jeg på svingklubben. Første svingklubben jeg begynte på, det var plankesvingen. Ja. Så det har jo dette med, det er jo en helseviktig faktor da, dette med dans. Mm. Og det koster jo ikke så mye heller. Nei. Og så får du det når du blir så glad, hvertfall, ja. Jeg får masse endorfiner. Du får jo renset kroppen for slangstoffer ved å være glad. Ja, det er viktig å bevege seg. Ja. Så dere hjemme i stuene, prøv å komme dere litt opp på sofaen og kan jo danse litt selv. Du bør jo ikke være par. Nei, det er bare til å møte. Ikke sant? Mm, jeg møter alene. Så du danser vel litt hjemme på stuegulvet alene også, du, for å holde koken i gang? Det gjør jeg. Ja. Spennende. For jeg liker å bevege meg. Mm. Ja. Og det er jo veldig, som du sier, veldig helsebringende. Jeg som sliter med mye smerter. Ja. Jeg har smerter hele tiden, men de er ikke like sterke hele tiden. Men 24 timer i døgnet har jeg slitt med smerter i 24 år. Ja. Og så fikk jeg jo tillegg det i øret da, som også er balansen. Så for meg, glede kan pynte meg og gå dit. Og da blir jeg så glad, og det er veldig smertedempende også. Ja. Det hjelper vel sånn at du kanskje ikke bør bruke så mye. Det hjelper kanskje på tablettforbruk og mot smerter, da, at man kan bruke kroppen og gode tanker og gjøre en del av den resepten det også. Mm. Og de gangene jeg ikke kan bli med på ting, da planlegger jeg neste dans. Da tenker jeg på hva jeg skal ha på meg, hva jeg skal gjøre, hvor jeg skal hen. Så gleder jeg meg med det, og så kommer jeg meg igjen. Og så blir jeg med igjen. Så nye utfordringer, det skaper glede hos deg. Sånn som det er at du er her hos oss i dag. Og det ser dere der hjemme, ser dere, at dama skaper glede i alle hjem. Ikke bare her hos oss i studio, men kan se at dette med å bevege seg og få glede på den måten, det hjelper alle. Mm. Men du ga meg litt stikkord. Ja. Amcarv. Ja. Vi må jo videre litt i på kjøreturen vår. Ja. Fortell litt om dette med samarbeid med Amcar og dans. Mm. Den kulturen til sammen. Ja. Hva betyr den for deg? Ja, du kan si at når jeg begynte å danse, så kom også, du kan si amerikanske biler holdt jeg også på med når jeg var ung. Ja. Og jeg alltid synes at bilene er så fine. Ja. Og jeg blir, det er amerikansk bil, V8, du hører duren, du kjenner lukten, det er liksom herlig. Ja. Og det er jo som sving, amerikanske biler og sånne ting. Når det gjelder, jeg er med i Amcar-klubben i Halden. Jeg bor jo i Kjarsborg, så egentlig skulle jeg vært med deg, men liksom Halden-Amcar-byen, det er liksom verdt for meg bestandig. Vi har ikke noe særlig dans der, men vi danser jo litt da, det gjør vi jo. Og særlig når åpningen er første onsdagen i mai hvert år, da er det alltid et rockorkester som spiller. Ja. Og det er i Halden? Det er i Halden, ja. Er det på festningen det da? Nei, det er nede på Fisketorget, ved siden av Tistadsenteret. Ja. Ja, der holder vi til. Så Sarsborg har vel også sin markering på Tunejordet, eller hvor er det?
Du kan se si, Sarpsborg har en en klubb et klubblokale oppe på Haflundsøya. Ja vel. Har de en klubblokale. Ja. Men det som er nede på du tenker på markeringen 1. mai tenker jeg. Ja. Der vi jo samlet, det jo Sarpsborg klubben som har. Så da vi samlet der nede. Kommer vi for overalt av, vet du. Det jo kjempemoro. Der det jo, der så, det koser meg, så jeg gleder meg. Jeg gleder meg til det der igjen. Ja, så bra. Ja. Og jeg tenkte litt på dette med farver og kjoler og sånt. Ja. Og det jo ikke alle som kan sy selv. Nei. Finns det et sted i distriktet hvor man kanskje kan få litt inspirasjon, eller kanskje få kjøpt noe sånt, sånt utstyr da? Ja. Som man, paraply og... Ja, det kan man gjøre på Phoenix. Oppe ja, på Haflund. Ja, okay. Haflund, ja. Den butikken var på Fisketorget før i Halden, men har flyttet nå for et par år siden vel, oppe på Haflund da. Mm. Så det er en butikk som har vært en del år, det er sånn at folk med den interessen kan henvende seg og handle der. Ja. Altså er det vel på nettet selvfølgelig. Ja, de har også, også en nettbutikk, nostalgia.no heter den. Ja. Så går de og kjøper der. Men jeg liker også å kjøpe i butikk da. Ja. For jeg liker å prate med folk. Jeg synes det er så koselig når jeg kommer inn til jentene der. For det er jo jenter som har samme interesse som meg. Ja. De har fine, fine klær på seg, vet du, og de har amerikanske biler. Da er du hjemme. Ja, hjemme, vet du. men er det noe spesiell musikk du liker? Er det 50-talls, eller, hva er det, eller er det, liker du all musikk som gir tilfører deg glede? Jeg liker all. For det er jo forskjell, man, det er jo så mange sjanger. Ja, jeg liker stort sett all musikk, og jeg bruker forskjellig musikk til forskjellige ting jeg skal. Ja. Til og med det å bearbeide sorg, for eksempel, for alle mennesker så opplever jo sorg i et liv. Ja, klart. Og det bruker musikk også til. Ja. Veldig forskjellig musikk, og jeg kan... Og kan si, musikken, teksten, er jo veldig ofte sånn, veldig følsom. Mm. Og det jeg gjør da, du kan sånn, gråte da. Ja. Du kan sånn, få gråte, så får jeg gjort det liksom. Og sånn, etter jeg er ferdig med det, så går jeg videre. Ja, det er klart. Så jeg bruker musikk og dans, både til sorg og glede. Mm. Det, akkurat det kan jeg skrive under på. Ja. For musikk har også gjort mye i mitt liv da. Ja. Og jeg uttrykker meg gjerne litt gjennom musikk, som du kanskje har hørt. Det har jeg både hørt og sett, ja. Ja. Mm. Så dette med musikk det, og dans, det er en fantastisk kombinasjon. Mm. Og, det, og da kom jo liksom dette med farvene fram selv da. Mm. Så du syr ikke selv det? Nei, jeg er ikke noe god på nål og tråd. Jeg er ikke noe god på nål og tråd. Men hvis jeg må, når det gjelder sånn da, å få sydde for eksempel en knapp i en bukse, for eksempel, en vanlig bukse, det sliter jeg med, for jeg har ikke lyst til det. Men hvis det er et eller annet med tingene mine her som trengs, da kommer nålet frem. Og så greier vel ikke, du sitter vel ikke rolig så lenge, så du får sydd ferdig en kjole heller. Jeg klarer ikke. For da har du jo vært ute og danset lenge, du da. Ja, men jeg klarer ikke heller. Jeg er ikke noe god på det. Hvor mange dager i uka trener du? To-tre dager? Ja, du kan si sånn i snitt så er det cirka 2-3 ganger. Ja. Men for 14 år siden så var det 5 ganger. Men det ble for mye for kroppen min. Men da måtte jeg liksom le for meg selv, for jeg sa til meg selv. Nå ble det med 5 ganger, du klarte det. Ja. Men det er ikke så lurt å gjøre det en gang til. Men det er fordi vi hadde det moro. Ja, ja. Det var kjempeartig. Da gikk det greit til likevel. Ja. Men jeg vet jo, du har 2 døtre, har du ikke det? Jo. Er det noe dans der, eller? Du kan si at de danser ikke sving sånn som meg. Nei. Men pappaen deres, han danser også sving. Ja. Og da danset han med begge jentene. Ja, han gjorde det. Ja, sa jeg jo det med begge to. Jeg har prøvd meg litt en gang imellom. Ja. Du får begynne du også, vet du. Ja, jo. Ja. Altså, kan glede meg. Det er jo sånn, hvis jeg får glede selv, så har jeg mye å dele med andre også. Ja, det er noe med ja, det. Ja, det er klart. Mm. Og det med et smil, altså, det med et smil, man møter dem med et smil og glede, det har veldig mye å si. Ja. Det gir en noe selv, og det gir mot andre. Ja, mm-hmm. Så det skal ikke så mye til. Nei. Så husk på det, kjære seere. Gi hverandre smil i hverdagen. Mandag som søndag. Nå har det jo, akkurat nå så har det jo vært valentinsdagen. Hvordan opplever du den? Eller har du valentinsdagen hele året? Ja, du kan si det, sånn jeg har den hele året. Ja, du har det jo veldig fint hele året da. Ja. Ja, så det går bra. Mm-hmm. Så dette med kjærlighet, det er jo en ferskvare. Ja. Så det må jo liksom, kan ikke bare pleie den 14. februar en gang i året, det må jo pleies hele tiden. Mm. Det er veldig hyggelig at vi har den, da, kan du si. Det er mange som skulle kose seg i går. Så det er sånn det er, liksom. Mm. Og sånn er det jo også med om han har et talent, da. Så er jo også det en ferskvare. Et talent er jo noe som er innboende i et menneske som man gjerne kan utvikle, og der ligger det å ønske. Så alle har jo et talent, og noen har et talent for fotball, noen har talent for musikk, og noen har mange talent, og man vet nesten ikke
hvem skal vi liksom prøve å utvikle det videre? Mm. Så det har ikke noe med alder å gjøre i hele tatt. Så du har jo mange talenter, både når det gjelder personlighet og farver og dans og det hele. Så hvis ser dere og merker det litt tidligere i programmet, så nevnte jeg hvorfor jeg sitter i mørke klær. Og parten ved siden av meg er så farverik. Det er jo en kontrast, så det virkelig suser. Det har en årsak. Og den skal fortelle litt om nå. En del vet om det fra før. Men i 2019 så var jeg med i Norske Talenter. Det var en utfordring. Jeg var jo blitt godt voksen da, men jeg tenkte at jeg skulle synge. Jeg var ikke med for sangens skyld, men jeg var med for å vise at det går an å være aktiv. Bare stå på, og det... Og i år så er det 2023, og dermed så ble jeg også invitert til å søke på nytt. Og jeg kunne jo ikke la meg her, jeg gjorde jo det. Men da tenkte jeg, Robert, nå må du gjøre noe som du ikke fikk fullført sist gang. Og det var, ideen min var at jeg, den melodien som jeg synger, den handler om kjærlighet da, selvfølgelig. Jeg måtte jo ha med en dame som jeg kan synge til. Og tenkte jeg, hvor er jeg finner den? Og med ren tilfellighet ved å prate med folk, så åpnet det en ny dør, slik at jeg i år også faktisk skal starte opp med Norske Talenter, så får vi se hvor det ender. Men det gjør jeg ikke alene. Nå skal jeg fullføre det jeg begynte med i 2019. Det gikk ganske lenge da, men nå skal vi videre. Og for å gå videre, så er jo det med i bildet. Og det er årsaken til at litt senere da skal vi skifte litt. Jeg skal fremdeles ha det jeg har her. Enkelt og greit. Men fokuset skal deretter litt mer over på denne herlige dama som sitter der. Og det er, da kommer vi litt tilbake, men dette med antrekket. For der inne så skal vi ha et spesielt... Vi må jo synes. Mm. Kan ikke du fortelle litt om... Hva skal du ha på deg? Ja, da skal jeg ha på meg også en svingkjole, for det er også her. Men jeg skal ha på meg en svingkjole, den er, sånn helt, sånn, den er ganske stor da. Jaha. Når vi, kan du si jeg svinger med den? Det syns. Skal jeg fortelle litt mer fargen vi skal ha da, eller? Ja, det må du. Ja, for du kan si, du snakker om kjærlighet, ikke sant? Handler om kjærlighet. Ja, og jeg har tenkt på det, tenker jeg. Hvilken farge er kjærlighet? Jo, det er jo rødt. Det er jo kjærlighetens farge. Ja. Ja, så da blir kjolen rød. Så du kan si, jeg skal også være rød og hvit da. Det er kjolen rød, og så er det sånn hvite sånne bomber. Ja. Polkadot heter det. Og så er det hvitt underskjørt. Og når vi skal snurre rundt da, så løfter hele kjolen seg. Så ser du alle disse bølgende, fine underskjørte. Ja. Så det blir bra. Mm. Jeg er helt sikker på at nå blir det lengre enn til kvartfinalen. Altså. For jeg trenger noe som kan fylle på med oppmerksomhet. Ikke bare min personlighet, men... Der er du midt i blinken, så jeg gleder meg at dette kommer til å bli veldig bra. Så det ser vi frem til, men da skal vi vel liksom synge litt. Jeg skal jo synge til deg da. Da skal du vel kanskje ha en paraply, eller? Ja, og jeg har en paraply som matcher kjolen da, som er helt lik da. Mm. Og alt dette har jeg kjøpt da på Phoenix. Den fine butikken jeg nevnte i sted. Mm. Ja. Som en lite kan det skape mye. Så kjære seere, dere kan glede dere ved melodi og sånn. Det må holde litt hemmelig om hva som skjer videre, men pre-cast heter det første du er med i, og så blir det videre auditioner også. Så vi er igjennom det første nåløyet. Så i år så er det veldig hard konkurranse, og at vi allerede nå har gått igjennom det første nåløyet, det er jo... Et klapp på skuldret, altså, til deg, jo. Og takket være deg, det. Så nå er vi i gang. Så gleder dere der hjemme. Og da sier vi tusen takk til deg at du tar sjansen. Du elsker å ha glede.
og sette farve på tingen. Mm. Og det skal vi gjøre sammen. Ja. Tusen takk til deg. Mm. Og så skal vi fortsette med det vi har begynt på. Og tusen takk til dere der hjemme. Så nå kan jeg glede dere. Følg litt med, og følg med absolutt på TV Østfold. For her skjer det masse fine ting. Og gled dere til november, for da vet jeg, da skal serien komme. Og da, kjære seere, da får vi se hvor langt vi har. Men dere får se opp pluss videre mange, mange ganger før november. Det kan jeg love dere. Tusen takk for at dere var med oss denne kvelden. Ha det!